Røking, det først tillatt når du kommer inn i et røykeområde. Det bare stjerne. Og kanskje vi hadde jo sånn foran. Ja. Og kanskje vi trodde at vi var stjerne. Kanskje det. Og mitt damer og herrer, sammenkledd i SAS sitt miljøpolitikk, ber vi dere om å legge avisen på første eller siste seterad dersom dere ikke ønsker å ta bedre videre. Takk for hjelpen. Kaptein Besetning, håper å ha en hyggelig tur med oss i dag. Vi takker for denne gang, og vi ønsker på snarlig gjensyn. Og så gjør vi for ordens skyld oppmerksom på at lokaltid her på Kreta er 1:15. Altså 1 time frem.